kvinne med blussende kinn og lys og lekkur drakt. Ble møtt der i døren i det hun kom inn av en høy og stilig vakt. Han bød henne armen, han var så galant. Hun kunne ei fatte at det var sant. Så tilbød han seg å vise litt rundt. Hun var som beruset, gikk trillandes rundt på Hvalfangstmuseum. Et slik forekset sted som langt og meget kan skje på Hvalfangstmuseum. Han vekte og forklarte om hvalfangsten nå og hvordan den var før. Hun lot seg charmere av hans kunnskapsnivå. Hun følte seg rent ør. Så endte det slik som det måtte gå på gulvet bak narvalmontre uten en tråd. Hun kvinket av lykke og gurglet av fryd, og han gryntet lavt i det han tok hennes dyd. På Hvalfangstmuseum, et slik forekset sted som mangt og meget kan skje på Hvalfangstmuseum. Du kjenner deg igjen i alt jeg nyss har sagt. For du var jo piken som så villig ga seg hen mens jeg var nevnt vakt. For det er ingen kvinne i dette distrikt som kan hevde at de aldri har vært med på noe slikt. Nei, alle mødre i Sandefjord har minst ett barn som har Hvalfangstmuseets vakt som far. For på Hvalfangstmuseet, et slikt forekset